Er du Ja. Skal jeg vise deg noe? Nå. Oi! Er det søsteren din? Hun autistisk. Hei. Hvem du snakker med? Jeg snakker med noen som ikke her. Vi tenker det samme. Vi tenker det sammen. Hva det du egentlig skal gjøre? Mamma? Hva gjør man hvis noen er slemme? Slutt, mamma! Hva var det som skjedde egentlig? Vi lekte på nytt.